I dag så tenkte jeg at jeg skulle lage en liten tutorial, eller vise dere hvordan dere syr ut dressbuksa. Det kan godt hende at noen har oppdaget, som min sønn gjorde når han skulle ta på seg buksa til julebordet, at buksa var litt snau. Så tenkte jeg det at da, når jeg først skal sy den buksa ut litt, så kan jeg vise dere hvordan. Dette er jo en helt vanlig dressbukse. Spesielt herredressbuksene er egentlig lagd, konstruert, sydd, sånn at det er veldig lett å sy både ut og inn disse buksene. Her ser man jo hvor mye sømrom det er her, så det er jo... Man kan jo i hvert fall legge ut 3 cm uten at det blir et problem. Hvis man vil sy inn, så har man også muligheter. Men jeg vil ikke anbefale å sy inn mer enn ca. 4 cm på en bukse. Fordi at passformen blir dårlig hvis man tar for mye inn. Men da begynner vi bare. Jeg pleier å starte med og tre det ene beinet inni det andre. Da får jeg en bukse som ligger litt flatere på strykejernet når jeg skal bruke den etterpå. Jeg bruker en kniv med et ganske nytt blad, fordi da er det lettere å få spretta opp. Man kan jo bruke en sprettekniv også. Det synes jeg går litt sakte, så det gidder jeg ikke. Men da er det egentlig bare å sprette opp alle sømmer som holder dette sammen. Og da skal jeg gå, og så skal jeg presse den her ned. Jeg har et pressejern med mye damp på. Har man ikke det, så bruker du litt, bruker du et presseklede eller noe lignende, sånn at du får stryken ordentlig ned. Nå har jeg presset den ganske flat. Her er det litt, jeg gidder ikke å ta opp alt for mye bortover her, fordi at vi skal sy ut. Hadde vi skulle sy inn, så hadde vi måttet ta opp litt mer. Men da er det egentlig bare å legge den flat. Bestemme deg for hvor mye du vil sy ut. Og lage en linje. Og rett her oppe. Så jeg tenker at ca. 3-4 cm ut gjør jeg det. Og da syr jeg en søm ned. Så syr jeg litt godt inn i sømmen her. Og så snur jeg den og syr opp og igjen. Bruker stingelengde ca. 3, men syr dobbelt søm altså. Når jeg har sydd sømmen der, så skal vi jo ta opp den gamle. Og der er det flere muligheter. Jeg pleier som regel å starte her oppe. Forsiktig. For å ikke lage hull i stoffet. Drar det ut sånn at det kommer ned imellom. På dressbukser så er det ofte sømmer som man kan få tak i, sånn at man kan dra opp hele sømmen. Og vi kan prøve på den nå. Som regel så er det nedenfra her og opp, sånn at du kan ta den. Nå var det motsatt vei her. Det som er at det er jo derfor man ikke skal
plutselig bare dra i en søm, fordi at da kan dette skje. At han rett og slett revner nedover, og det er jo litt ugunstig hvis du har buksa på deg, og så tar du tak i en søm, og så bare forsvinner den. Her var det dobbelt søm. Her også. Nå var det kommet ovenifra, så i hvert fall på den ene sømmen. Da kan vi se om vi får den andre også. Det er egentlig bare å knote litt, og får du det ikke til, så kjører du bare nedover med sprettekniven fra innsiden. En gang i tiden så satt jeg og sydde kanskje 20 sånne bukser på en dag, og da var det jo veldig greit når man fant den sømmen som man kan rive opp. Det blir veldig mye mindre sånne små dutter å plukke på når du ikke kutter sømmen. Så, da har vi fått av den gamle sømmen. På denne buksa her så kan det faktisk hende at det blir litt synlig, men jeg tenker det går fint. Nå skal jeg ta en liten press, og så skal vi se hvordan det blir da. Da har jeg presset med midt bak, brettet den over. Og her ser du, her er det litt tråder til overs. Fordi jeg kuttet. Sånn ville du blitt nedover hele hvis du ikke fikk tak i den sømmen som... Ofte er det litt mer enn man trenger på den øverste delen her. Da renser jeg bare opp litt, ja. Sånn, det er jo på innsiden av buksa, så det er jo ikke så farlig egentlig. Men... Da ser den jo sånn ut, og her ser du at det har blitt bittelitt synlig, men jeg tror ikke min sønn kommer til å se det. Og det viktigste er at han kan bruke denne dressen i noen år til. Kanskje noen år til, da. Det vet man jo aldri. Jeg setter ofte et par, i hvert fall en nål, bak, sånn at den sitter fast. Og så skal jeg sy da en søm. Bortover her. Jeg er såpass lat at jeg gidder ikke å sprette av disse for så at det skal se pent ut under her. Så jeg bare syr herfra bort, fester, starter på nytt. Tvers over her. Sant? Da syr jeg bare i sømmen. Den blir jo så å si helt usynlig. Litt forsiktig for nåla. Da har vi sydd sømmen. Klipper bare bort disse. Da har vi til og med klart å sy bittelitt borti stroppen her. Det er jo sånn. Sånn. Og så ser du at i utgangspunktet så traff jo ikke den. Men her skal du jo et belte på. Dette vil ingen se. Så da er det bare å klippe. Du ser denne buksa her, det er en Hennes & Mauritz bukse. Det
ikke noe dyr bukse. Men det betyr jo at man kan bare hive den for det. Da skal man bruke den. Så, da har vi... Så jeg har faktisk sydd ut to bukser nå. 3 centimeter, og de kan da sikkert holde en liten stund til. Så jeg håper at noen av dere lærte noe av det her. Og neste gang man får en dressbukse som er litt snev, eller man har lyst til å sy inn en, så vet man litt hva man skal gjøre. Det er ikke noe farlig. Lykke til!